Vi skal fortsette å repetere kapittel 2 og sammendrag av det. Og da ser vi nå på polynomdivisjon. Og da har vi altså et polynom, og et polynom er bare et uttrykk med flere ledd, sånn som dette. Og så skal jeg dividere den. Det kan være greit å repetere hvordan vi delte bare vanlige tall. Hvis man hadde store tal, og så ønsker man ikke lett å ta det i hovedet, så er det en metode for å gjøre det. Og da ser jeg på hva som går opp i 8, som er mindre enn det som blir her. Da får jeg 7 ganger 8, for eksempel, og det er 56. Ikke videre god forklaring på hvordan denne metoden er, men da husker du kanskje fra før, når jeg viser det nå. Og så trekker jeg ifra den, da får jeg 58 minus 56, da står jeg igjen med 2. Og tar ned den der, da har jeg 24, sånn. Og så ser jeg hva om 24 går opp i 8. Og da gjør jeg det jo, da er det 3. 3 ganger 8 er 24. Da står jeg igjen med en rest på 0. Og svaret er 73. Denne divisjonen, den gikk opp. Og da å dividere med polynom, det er veldig, ligner veldig på dette. Hvis jeg først ser på det som jeg har her, 8x i 3, da skal jeg se hva må jeg gange x med her for å få det. Eller det første som står i det vil jeg dele på. Jo, det er jo da 8x i andre. Så 8x i andre ganger x, da blir 8x i 3. Men da må jeg ta 8x i andre ganger og inn der. Da får jeg pluss 8x i andre. Så tar jeg og trekker fra. Jeg tar egentlig hele dette uttrykket her og trekker fra det jeg har her nå på linje 2. Da får jeg 8x i tredje minus 8x i tredje, så 0. Så får jeg 5x i andre minus 8x i andre, som er minus 3x i andre. Og så står jeg igjen med også den der, pluss 3. Det er ingen konstant ledd på den linjen der, så derfor står jeg igjen med dette. Og det her, det er jo da, kan man gange x med for å få den, ser jeg på nå. Jo, det er minus 3x. Så minus 3x ganger x er minus 3x i andre. Så man ganger inn der, minus 3x ganger 1 er lik minus 3x. Sånn. Så trekker jeg ifra den linjen der. Hele dette uttrykket, minus da. Da får jeg minus 3x i andre, pluss 3x i andre, 0. Og så står jeg her igjen, der har jeg ingen x-er, så derfor har jeg minus 3x, nei, unnskyld, da blir det jo pluss. Du får 0x egentlig, minus minus 3x blir 3x. Og så får jeg, der står jeg, har jeg 3 igjen også. Sånn. Og da får jeg hva må jeg gange x med for å få 3x. Jo, da er 3. Da får jeg 3x og ganger inn, og med 1 så får jeg 3. Trekker fra her, og da står jeg igjen med 0. Og altså så gikk denne opp. Sånn. Og da dette forteller oss da, er at dette uttrykket her, 8x i 3 pluss 5x i andre pluss 3. Sånn, hele det uttrykket. Da er lik x pluss 1 ganger med 8x i andre minus 3x pluss 3. Sånn. Så kan jeg bruke ABC-formelen og så prøve å faktorisere den videre. Av og til går det, av og til går det ikke. Sånn. Og så kommer det en veldig viktig ting som er det er viktig å kunne, som vi må finne ut for å finne ut om denne her går opp. Og den formelen er sånn at hvis P av A er lik 0, altså vi har en eller annen x-verdi som er et nullpunkt for denne her uttrykket, da vet jeg at polynomdivisjonen P av X del på
x minus, her har det sneket seg inn en feil, og der skal stå a, sånn. Da vil p av x delt på x minus a, den går opp. Sånn. Og dette er veldig vanlig å gi på eksamensoppgave og sånn. Det er noe som nesten alltid kommer igjen på eksamen. Og et eksempel på det er dette her. Da har de gitt et polynom, så sier de at vi skal vise at polynomet f av x er like x i 3, og så videre her, er delelig med x minus 2. Og måten en svarer på den på, da er for eksempel å skrive at hvis, ja, da skriver jeg her etter da f, hvis f av, og da blir det 2, er like 0, så er det ekvivalent med at f av x delt på x minus 2 er delelig. Sånn. Det er det jeg slår fast. Og så undersøker jeg da. Ja, f av 2, da er lik, og da setter jeg inn. Det er 2 i 3 minus 6 ganger 2 i 2 pluss 11 ganger 2. Minus 6. Sånn. Da er lik 8 her. Ja, lettere å skrive det under. 8 minus 6 ganger 2 i andre, da er 6 ganger 4, 24. Pluss 22. Minus 6. Sånn. Og hvis jeg nå undersøker her, da får jeg først på den. 8 minus 6, da har jeg 2, pluss 22 er 24, minus 24, så dette er altså 0. Og da kan jeg si at f av x er delelig med x minus 2. Sånn. Så. Og det neste vi skal gjøre da, det er å skrive f av x som er produkt av førstegrads vektorer. Nei, unnskyld, faktorer. Og da må vi her gjøre det på denne måten. Jeg skriver da opp uttrykket x i 3 minus 6x i 2 pluss 11x minus 6, hele uttrykket sånn. Nå visste jeg at dette er delelig med x minus 2. Det vil si at hvis jeg gjør den der, så vil det gå opp. Så da begynner vi her. Kan vi gange x med for å få x i 3, x i 2, x i 2 ganger x, x i 3 er sånn, så får jeg minus 2 x i 2. Trekker fra, da får jeg 0 der, så får jeg minus 6 x i 2, minus minus 2 x i 2, som blir minus 4 x i 2, pluss 11 x minus 6, hele uttrykket igjen. Og da får jeg her, da skal jeg få minus 4x. Da står jeg igjen med minus 4x i 2 der hvis jeg ganger inn. Så får jeg pluss 8x. Trekker fra. Og står igjen med 0 der. Og 11 minus 8 er 3x. Og minus 6 ifra der. Og da må jeg gange med 3. 3 ganger x er 3x. Og 3 ganger minus 2 er minus 6. Del på 0. Sånn. Så dette gikk altså opp. Og da gir oss da, det gir
at f av x er lik x minus 2 ganger med x i andre minus 4x pluss 3. Sånn. Nå har jeg fått en faktor der jeg har et første gradsledd her og et andre gradsledd her. Og her kan jeg bruke ABC-formel på den der. Eller en kan nå klare seg å se. Her skal jeg altså da ha faktorer som er sånn at telle tall her. Så det er sånn at hvis jeg ganger de sammen får jeg den, plusser jeg de sammen får jeg den. Og da kan det gå an å tenke seg at hvis jeg har x minus 3 ganger med x minus 1, så stemmer det. En kan også bruke ABC-formelen så finner det. Men nå har jeg gjort f av x om til et uttrykk der alle er førstegrads faktorer. Sånn som det. Og da tror jeg egentlig vi har gjort det som trengs å gjøre på polynom, i hvert fall det er så lett å huske. Så det er litt andre ting jeg spør i oppgavene, men da tror jeg en løser når en er der. Flott!